Og vi skal ønske velkommen til årets første webinar i regi av PIX. PIX er et akronym for forskning, innovasjon og kompetanseutvikling i skolen. En enhet ved Universitetet i Oslo, og vi ønsker altså velkommen til årets første webinar. Dette dreier seg om de delene av lærerjobben som ikke er direkte knyttet til opplæring i enkeltfag. Jeg heter Bjørn Bogstad, fungerer for tiden som leder for denne enheten, og har jobbet som trenerrådgiver i 4 år på universitetet. Som sagt er det en del sider ved lærerjobben som ikke er direkte knyttet til opplæring i fag. Noen lærere er kontaktlærere og har en særskilt oppfølging av enkeltelever, men også lærere som ikke har en jobb som kontaktlærere er nødt til å forholde seg til elevenes liv og elevene som personer utover det rent faglige. Vi tror altså at dette webinaret vil være av interesse for både lærere og skoleledere på alle nivåer. I dette webinaret vil du møte en lærer. Hun heter Silje Vila og jobber som lektor på Stovner videregående skole i Oslo. Du vil møte en psykologspesialist og forfatter, Fredrik Ferstad Skoe. Han arbeider også ved en av bydelene i Oslo. Du vil møte en kommunalsjef som tidligere har arbeidet i Kunnskapsdepartementet og i Utdanningsdirektoratet, og som har vært leder for PP-tjenesten, Julie Holst-Jæger. Og vi bringer også inn foreldrenes stemme. Du vil møte en representant for foreldrene gjennom Asbjørn Tolo, som jobber som seniorrådgiver i det som heter Foreldreutvalget for grunnutdanningen. Hvis du har fulgt med på dette med kontaktlærer og kontaktlærerrolle, så vet du at det finnes en lærer i Osloskolen som heter Heidi Granberg, som har utgitt en bok om det å være kontaktlærer i grunnskolen. Og hvis du lurer på hvorfor hun ikke er med på dette webinaret, så er årsaken at hun ikke hadde anledning til å være med, dessverre. Teknisk produsent er for øvrig Silje Bergil Hagen, som altså er det siste navnet som du kanskje dukker opp i skjermen for deg. I løpet av dette webinaret vil hver av disse 4 gjestene gi en faglig innledning fra sitt ståsted. Og når de har hatt den innledningen, så vil de få anledning til å snakke med hverandre. Og du som følger med på dette webinaret vil ha mulighet til å kunne stille spørsmål gjennom det som heter Question and Answers, eller Q&A, som sannsynligvis befinner seg nederst i vinduet ditt i appen eller det programmet der du ser dette webinaret gjennom. Vi skal gå løs på de 4 innlederne, og jeg skal ønske hjertelig velkommen til den første innlederen. Silje Vila, lektor ved Stovner videregående skole. Og hvis nå teknologien står oss bi her, ja, her kommer Silje også inn i bildet. Velkommen, Silje. Takk. Du jobber som lektor i videregående, og vi har bevisst hatt med personer fra hele spennet, både fra barneskole, mellom, altså ungdomstrinn og videregående. Og jeg har lyst til at du skal starte med å gi oss litt en innledning til tematikken, og jeg tror du kan si noe om hvordan kontaktlærerrollen oppleves fra en lærers ståsted. Vær så god, ordet er ditt. Takk, takk. Ja, kontaktlærerrollen for meg, den kan til tider oppleves som både altoppslukende og ekstremt omfattende. Og det jeg tenkte å begynne med er å gi et litt visuelt bilde av hvor mye kontaktlærerrollen innebærer, og hvor spredt alle de rollene kan være. Så det vi ser her er jo at som en kontaktlærer så blir jeg brukt som Google og turguide, kan man se, som en sykepleier til tider. Og meldingene de kan jo da tikke inn til alle døgnets tider. Men til syvende og sist så er jo jeg som kontaktlærer en person som elevene kommer til hvis det er noe de
synes er vanskelig, eller hvis de har utfordringer, eller hvis det problemer i livet deres da. Og disse bildemeldingsutklippene her viser jo bare et lite knippe da, av det som jeg da står i som en kontaktlærer. Ja. Så her har jeg da listet opp noen utfordringer knyttet til det å være kontaktlærer. Og jeg er jo relativt nyutdannet, så jeg har jo også et ganske ferskt minne av hvordan det er å være helt ny og bli kastet inn i kontaktlærerrollen. Og noe som jeg synes er spesielt krevende er jo det at man må balansere ulike roller. Og da enten om det er det å være en faglærer som skal sette krav og ha forventninger til elevene sine, samtidig som man også skal være en emosjonell støtte og en voksen person som skal hjelpe dem med de utfordringene som de har. Da må man jo finne den gylne balansen. Og i tillegg så er det jo også det at når elevene kommer til meg med problemene sine, så må jeg også finne balansen mellom det å være en venn og en profesjonell voksen person som skal vise emosjonell støtte da. Og det bringer meg jo også videre til punkt nummer to her som jeg har listet opp. Og som sagt så jobber jeg på videregående, og elevene de har jo kanskje problemer som er ganske store og sammensatte. Enten om det gjelder problemer knyttet til miljø og sosialt liv, familie og relasjoner, rus og psykiske problemer, søvn, arbeid, alt det som de står i hverdagen. Og man kommer jo langt med å ha medmenneskelige og relasjonelle ferdigheter, men ofte så strekker jo heller ikke det helt til når disse problemene er så komplekse og sammensatte. Og det tredje punktet er jo da at jeg som kontaktlærer blir jo sett på som en slags problemfikser som skal løse elevenes utfordringer og problemer og hjelpe dem på alle områder i livet, egentlig. Og det kan jo da være veldig emosjonelt uttømmende, egentlig, å skulle være der for alle 30 elever til enhver tid. Fordi man kan jo ikke tidsstyre når elevene har det vanskelig, eller når det dukker opp noe som de står i som er veldig krevende. Og da igjen så er jo det siste punktet som jeg hørte så mye om før jeg ble kontaktlærer, at det er den tidsklemma, og at man ikke rekker alt man skal gjøre. Og det merker jeg ekstremt godt nå, at som en kontaktlærer så har man rett og slett ikke tiden nok til å følge opp alle 30 elevene på en god måte. Og mye av kontaktlærerarbeidet og det, alt som er knyttet til å være kontaktlærer blir jo da satt foran veldig mye annet, som for eksempel pedagogisk arbeid og vurderingsarbeid og alt annet som innebærer å være en faglærer da. Så her har jeg også listet opp noen mulige tilnærminger og løsninger som jeg tenker både for en selv som kontaktlærer, men også for at man skal kunne beholde kontaktlærere i den rollen så lenge som mulig. Så tenker jeg at nummer én, at det er helt nødvendig å ha en tydelig konkret rolleavklaring på hva er det kontaktlærerrollen innebærer, og hvor langt skal man egentlig strekke seg som person for elevene sine, og hvor er det grensa egentlig går. Og det andre punktet som jeg tenker er helt nødvendig er at det blir økt kompetanse i utdanningen på nettopp dette med å være kontaktlærer, og spesielt det, alle utfordringene som elevene står i. At det er jo noe som jeg spesielt merket veldig godt, at jeg hadde ingen kompetanse eller kunnskap om akkurat elevenes utfordringer. Og da tror jeg det er veldig nødvendig at man får noen verktøy til å kunne møte elevene på best mulig måte og der hvor de er i livet sitt. Og det tredje punktet er jo veiledning, fordi ofte så vet man jo ikke hva man lurer på før man plutselig står i det. Og da er det helt nødvendig at man har et godt veiledningsapparat, og man får noen man kan spare med.
Og siste punktet jobber jeg jo enda veldig mye med, og det å kunne sette grenser, både i arbeidstiden, om elevene kommer til deg med et problem, og kunne si at jeg har faktisk bare 10 minutter i dag, men også utenom arbeidstid, og det å kunne tidsstyre varslinger, for eksempel, ikke gi ut mobilnummeret sitt, eller ikke svare på meldinger utenom arbeidstid, fordi kontaktlærerrollen kan være så altoppslukende, og man føler at man aldri blir ferdig. Så det tror jeg veldig viktig for å kunne holde ut da, i kontaktlærerjobben. Så da tenkte jeg bare runde av her da, med at selv om det å være kontaktlærer ekstremt tidkrevende og omfattende, så det også en kjempefin mulighet til å ha en god relasjon til elevene sine, være en trygg voksenperson for de, og faktisk også ha muligheten til å gjøre en forskjell da, for veldig mange mennesker. Tusen takk så langt, Silje. Disse 4 siste sitatene eller meldingene hun har lagt inn, hvis noen i dette landet lurer på om lærere viktige for unge mennesker, så dette jo et strålende eksempel på at de det, altså. Takk for at du i hvert fall delte dette siste med oss, og takk for også alle innspillene du har kommet med. Du skal senere få lov å delta i samtalen og så videre, men før du forlater oss helt, så jeg håper du kan slå på kamera litt igjen, så har jeg et lite spørsmål, en liten betraktning til deg. Fordi du sa at det veldig slitsomt, det det åpenbart en del andre yrkesgrupper som utsettes for som belastninger og psykisk slitasje, de har form for sånn debriefing, i helsevesen, i politi og så videre. Har du som lærer noen form for debriefingssituasjoner, eller det kolleger eller andre som på en måte legger opp til at også du får en form for debriefing i alle de situasjoner som du på en måte emosjonelt blir involvert i jobben din? Ja, det har vi jo absolutt. Altså, for det første så det jo fantastiske kollegaer her som jo gull verdt. Men vi har jo også et veldig godt system for debriefing, enten om det gjennom eksterne BHT eller andre type instanser. Da. Nettopp. Tusen takk så langt. Du kommer tilbake mot slutten, og vi skal ha en samtale med alle. Og vi har nå fått en lærers innspill. Jeg har tenkt å vi skal belyse dette med kontaktlærerrollen. Fra et annet ståsted, vi skal introdusere Fredrik Skoe. Du psykologspesialist og jobber altså på Universitetet i Oslo. Du jobber også i en bydel i Oslo kommune, knyttet til elever. Og du også medforfatter av boka Håndtering av følelser i skolen. Du har altså et ganske sånn bredt perspektiv på disse rollene. Og igjen, hva muligheter og utfordringer for kontaktlærere sett fra ditt ståsted? Vær så god. Takk. Skal vi se. Nei, jeg synes det veldig spennende å høre på Silje. Og det jo, jeg har jo jobbet mest ut mot barneskole- og ungdomsskolebefolkningen og lærere da, spesielt. Men jeg ser jo at det jo veldig, veldig mye som gjenkjennelig fra den beskrivelsen av lærerhverdagen som Silje forteller om. Og jeg synes jo det veldig spennende å jobbe med lærere, og jeg tror en av de tingene som jeg tenker brenner mest for, å prøve å bryte litt ned det her skillet mellom å tenke liksom fag på den ene siden, og det å tenke emosjonell støtte og på en måte alle de andre sidene av livet på den andre siden. Jeg tenker at en emosjonelt overaktivert elev, enten den eleven 7 år, 8 år eller 15 år, har en veldig lav kapasitet til å kunne ta til seg læring. Det å være emosjonelt i vater, det tenker jeg en ganske grunnleggende forutsetning for å ta til seg læring i det hele tatt. Så i boka som jeg og Øvrig Bølstad har skrevet, så legger vi på en måte fram et forslag eller en påstand om at det her med emosjonell kompetanse, altså den evnen man har til å gjenkjenne, til å forstå følelser hos seg selv og andre, og det å håndtere emosjonelle inntrykk,
at det bør nesten ses på som en slags grunnleggende kompetanse på lik linje som lesing og skriving, som regning, som muntlige og digitale ferdigheter. Nettopp fordi det å kunne håndtere motgang, det å kunne lese andres emosjonelle reaksjoner, det å kunne håndtere, det å grue seg til å gå ut i friminuttet selv om bestevennen syk I dag, det på en måte en nødvendig forutsetning for å kunne fortsette å jobbe videre med den oppgaven som veldig vanskelig, eller en forutsetning for å klare å vende fokuset tilbake og ikke bli overveldet av den nervøsiteten og friminuttet som kommer. Det en grunnleggende forutsetning for å, I det hele tatt kunne tilegne seg ny kunnskap, for å klare å følge med på det som skjer I klasserommet, for å klare å tilegne seg læring fra læreren som står og underviser. Og jeg tenker at det veldig, sånn, så veldig fint å høre på eksemplene til Silje, for det sier jo noe om måte, den her utrolig viktige rollen som en kontaktlærer får, og det en del av kontaktlærerrollen som man ikke kan velge bort, jo nettopp det at man blir en så viktig støtteperson, man blir en omsorgsperson, nesten uansett om man vil det eller ikke. Den delen av ansvaret I kontaktlærerrollen kan man ikke velge bort. Den skjer av seg selv, fordi både barn og ungdom søker tilknytning på en måte som gjør at det blir en del av jobben, litt sånn uunngåelig. Og det jeg tenker veldig viktig da, jo at man på en måte omfavner det som en del av det pedagogiske ansvaret, ikke bare som en separat del av kontaktlæreransvaret som måtte fungere litt på siden, kommer litt I veien eller stjeler tid fra det faglige. Jeg tenker at det mer integrert, at måte det å kunne få til faglig progresjon, en forutsetning for det å mestre den emosjonelle motgangen. Da. Og jeg tenker også samarbeide med laget rundt eleven, for jeg tenker det med å jobbe med det emosjonelle, jobbe med den emosjonelle kompetansen, jobbe med at de voksne rundt barna og ungdommen skal bli tryggere på å gi den støtten som trengs, tryggere å stå I de sakene som vanskelige, det tenker jeg uhyre viktig. Og jeg har jobbet I både BUP, PPT og skolehelsetjenesten, og nå jobber jeg med å styrke et forskningsprosjekt som heter Tuning into Kids I skolen, som skal styrke laget rundt eleven ved å styrke skolehelsetjenesten, styrke PP-tjenesten I å veilede og gi emosjonell kompetanse I et emosjonelt kompetanseløft ut mot lærerne I Oslo skolen. Og jeg tenker at det blir liksom todelt, for jeg tror mange lærere kan oppleve et press på å få eleven videre, få andre til å liksom ta over eleven nesten. Og jeg tror det å tenke litt motsatt på det, for ikke spesielt når man har en elev som blir henvist til BUP, så tenker jeg heller enn å slippe tak og tenke at nå den andre som tar hand om den eleven, så det ofte motsatt, for hvis en elev får oppfølging I BUP eller til samtaler hos noen andre, så kan det hende at det rett og slett liksom kan trigge ting eller gjøre at man den eleven blir enda mer litt tynnhuda, trenger enda mer støtte fordi man jobber gjennom det som tøft og har enda mer behov for den emosjonelle støtten fra læreren sin. Så jeg tenker det å tenke at du alltid som kontaktlærer en uhyre viktig del av laget rundt eleven. Jeg synes du den viktigste delen av det støttesystemet som eleven har rundt seg. Og når jeg snakker med veldig mange og lærer av veldig mange lærere etter hvert, så min oppfatning av at at lærere har en tendens til å både overvurdere og tenke hvor bredt mandatet hvor langt man skal gå, at mange lærere kjenner et veldig press på å være terapeuter, at man nærmest skal være psykologen til elevene sine, og jeg tenker det veldig viktig å undersøke at det absolutt ikke det man skal. Man skal ikke drive behandling, man skal være emosjonelt støttende, og det noe med at det å være emosjonelt støttende, det kan være vanskelig nok I seg selv. Men det handlingsrommet man har som kontaktlærer så utrolig stort, fordi den emosjonelle støtten kan være så utrolig verdifullt, og det en av de grunnene til at jeg ikke holdt ut så lenge I BUP, for at jeg tenkte at det er ikke der magien skjer. Magien skjer der barna, der ungdommen lever livene sine, og I veldig stor grad så det på skolen. Så jeg synes det mye mer spennende med å jobbe med å støtte de voksne som jobber med barna hver dag. For en relasjon summen av de interaksjonene man har sammen. Man tenker at hvis en
kontaktlærer kan gi emosjonell støtte, ha mange emosjonellt støttende interaksjoner med elevene sine gjennom en hel uke. Så for meg som psykolog så det utrolig mye mer verdt enn at man klarer å ha en veldig god time hos en psykolog på et kontor som helt fjernt fra der barna og ungdommen lever livene sine. Så egentlig det potensialet og den viktigheten av den lærerrollen av kontaktlærerfunksjonen uendelig stor, men ikke nødvendigvis så bred eller komplisert som man kanskje kan få inntrykk av. Men det nettopp det her med at man må stå stødig i det som vanskelig, og det i seg selv kan være vanskelig nok. For det som Silje sier, man står oppe i veldig mye kompliserte saker, og man får et veldig behov for å fikse, for å løse problemene til ungdommen. Og det å være stødig, at nei, vet du hva, jeg skal ikke løse problemet til ungdommen, jeg skal ikke løse problemet til barna, de alt for komplekse til at jeg hverken har rammene eller kompetansen til å fikse det. Men det jeg kan gjøre å være en emosjonell støtte for den ungdommen her, lytte på det de har å si, uten å prøve å fikse den. Det å faktisk bare være empatisk og være en voksen person som tåler å høre det de har å si, akkurat det de fleste barn og ungdommer trenger. For det mange av problemene som ikke lar seg fikse, men som det gjør utrolig godt å få støtte i å håndtere likevel. Tusen takk så langt. Jeg har et liten spørsmål eller en liten betraktning til deg også. Du svarte i for seg på mitt første spørsmål, det svarte du selv, for jeg tenkte i starten hos deg, skal lærere være terapeuter, eller dette med, du skal viske ut skille mellom, eller fjerne skille mellom fag og hva skal jeg si, mental helse eller psykisk velvære. Og så sier du selv at nei, lærere skal ikke være terapeuter, men de skal kunne gi emosjonell støtte. Og det vet vi at folk er ulike flinke til. Altså noen er flinke til å gi emosjonell støtte, men jeg antar at du også da, at det implisitt her ligger at dette er noe som lærere kan trene på, eller utvikle, eller bli flinkere til. Absolutt, og det jo bare musikk i mine ører når jeg så den siste sliden til Silje Justad. Det var på en måte sånn, for nå jobber jeg på universitetet med et emosjonell kompetansehevingsprogram rettet mot lærere, nettopp for at lærere skal få veiledning på dette området, samtidig som vi også prøver å komme inn på lærerutdanningen. Så det jo to av de punktene til Silje. Og jeg tenker jo i den veiledningsprogrammet som vi jobber med, så det også da i forhold til rolleavklaring og det å sette grenser. Så jeg tenker at jeg tror vi ganske enige om måtte, hva er riktig medisin, og det nettopp da enda mer treffsikker og riktig opplæring. Jeg tenker det viktigere å få lære om hvordan man skal møte elever som emosjonelle behov enn å lære om diagnoser og psykiske lidelser. Og det tror jeg på en måte en vridning som litt viktig å få til. Ja, og det en viktig nyans eller en viktig skille her. Så tusen takk til deg så langt, Fredrik. Vi skal bringe deg tilbake i en avsluttende samtale. Men vi har tenkt å åpne opp for foreldrestemmen. Og da introduserer jeg Asbjørn Tholo, som jobber som seniorrådgiver i det som heter Foreldreutvalget for grunnutdanningen. Du så vidt jeg vet selv pappa til barn i skolen. Du har så vidt jeg vet jobbet som lærer. Men nå jobber du altså i dette foreldreutvalget, og det betyr at det ikke du som nå skal målbære alle norske foreldres synspunkter og betraktninger og slikt. Men dere jobber ganske tett opp mot foreldrene. Jeg har selv jobbet i skolen og har kontakt med mange i skolen. Jeg vet at noen opplever foreldre som krevende og litt vanskelige. Noen opplever foreldre som en ressurs. Hva kan du si om dette fra din posisjon? Vær så god, ordet er ditt. Ja, takk skal du ha. Jeg tror nok du har helt rett i det. Når vi snakker om foreldre i skolen, så kan det fort være at ordet krevende kommer tapt opp. Og det finnes det nok flere årsaker til. Det som at det jo klart at en av de viktigste hvilepelene i, når du har barn, det jo når barn begynner på skolen. Da har jo Nurke vokst opp i rekordfart, og så blitt plutselig et lite menneske som tenker selv og skal lære ting. Og det å følge barnet sitt på første skoledag, det nok et øyeblikk som mange foreldre opplever som både krevende og spennende. Fordi at frem til nå så har det kanskje vært trygt i barnehagen, forhåpentligvis hatt noen gode år der, og nå blir det skikkelig alvor. Og mange foreldre har jo
egna upplevelser i ryggsäcken själv som de tar med sig in i barnet sin skolegång. Har du upplevt mobbing själv? Hade du vanskelig med att få vänner? Var det en kamp att gå på skolan? Kedar du dig? Så är det ofta kanske de förväntningarna och de upplevelserna som du tar med dig lite sånt känslomässigt in när du sänder barnet ditt på skolan. Och lite sån osäkert kring med det med möte. Vad vill detta här betyda för mitt barn? Det att ge släpp överlåt ansvar på någon som du har haft mer eller mindre kontroll på själv till skolan, till kontaktlärare och andra lärare. Kombinerat med sin egen historik då, som en tar med sig in. Och så är det många samarbetsbarriärer som man kunde nämnt. Du har det emotionella som jag nämnde. Du har kanske språkliga barriärer. Du känner kanske inte systemet. Dålig ekonomi. Där du upplever skolegården som en catwalk. Och det är liksom krävande att följa dina egna barn in i en setting som du vet att detta kan bli krävande för oss som familj på många måter. Någon förälder är ju inte intresserad eller de har inte kapacitet till att följa upp. Så det är ju en del av oss föräldrar. Men hvis man tänker första skolan då, så har det föregått mycket forskjellig arbete i forkant av en skolestart. Och genom måten skolan presenterar sig, måten de visar upplägget sitt, måten de snackar om sig själv, måten de sätter ord på att de jobbar med skolemiljö, hur eleverna lär, och om skolan då inviterar föräldrarna in i ett samarbete. Om de bryr sig, eller om detta är ett sånt kallt system där man bara släpper ungarna in i och så hoppas man att det ska gå bra. Exempelvis första klasser och första skoledag så följer du kanske barnet in i amfiet på skolan. Du blir förhoppningsvis tagit emot av en rektor som tar dig om och önskar dig hjärtligt välkommen till skolan. Hilsa på barnet. Du blir fortalt att du blir satt pris på som elev. Du blir satt pris på som förälder till den eleven. Och att du är viktig. Du får kanske presenterat en vision då, för skolan som visar att skolan har ambitioner för eleven både faglig och mänsklig. Och så kommer föräldramöte då, där kontaktläraren har huvudrollen. Där kontaktläraren är på något sätt tydlig på vad man förväntar av föräldrarna. En rammen för samarbete och vad föräldrarna kan förvänta av skolan. Fortell lite om faste mötepunkter och fortell lite om hur föräldrarna kan komma i kontakt med skolan och att de inte ska komma i kontakt med skolan. Och de presenterar olika instanser som är en del av detta laget runt föräldrarna som ska hjälpa i den där totala upplärningssituationen som skolan tillbyr. Och så lägger de förhoppningsvis rätt för att skolan tar emot spørsmål från föräldrarna och att föräldrarna har möjlighet att bli känt med varandra. Detta är något som vi kallar för en sån god praxis när man ska då ta emot elever och föräldrar. Dålig praxis är att de glömmer mycket av detta här. Och hvis de glömmer mycket av detta som jag nämnde uppe, som jag ser på som goda kriterier, då har skolan sagt ganska mycket om sig själv utan att sagt ett enda ord egentligen. För att i en övergång så blir både föräldrar lite sån osäkra och sårbara och eleverna lite osäkra och sårbara. Men hvis ikke vi får svar eller blir involvert på et eller annet vis og trygge i de ulike situasjonene, så kan vi forstå spørsmålet, men kanskje det kan bli litt krevende. For hvis ikke vi får svar, så finner vi kanskje svar selv. Og dette kan jo overgangen fra barnehage til skole, opp til mellomtrinnet, opp til ungdomsskolen og opp til videregående, selv om foreldrerollen i de ulike overgangene endrer seg jo litt etter hvert. Hvordan foreldrene blir møtt, da, det sier jo egentlig ganske mye om hva slags holdning og verdier som er i kulturen på den skolen. Og hvis ikke skolen har en bevisst tanke bak hvordan foreldrene skal involveres i opplegget rundt barna, så kan dette bli en sånn skikkelig tidstyv som peker på det som Silje nevner om tidsklemmer. Og noen lærere kan ikke dette her. De har ikke lært under utdanningen, og de kommer kanskje til en skole der de ikke har en kultur for at de nyansatte skal få hjelp og veiledning til hvordan de kan håndtere dette her. Og hvis hver enkelt lærer skal finne dette her selv, så kan det gå skikkelig bra, og så kan det også gå skikkelig dårlig. Den der kulturen om å ikke koble på foreldrene, den kan også tvinge seg fram at skolen ikke har organisert seg på en måte som avlaster lærerne.
de har ikke orden nok I sitt eget hus. De må jobbe systematisk med foreldresamarbeid, skolemiljø, hvordan jobber de med nye saker, hvordan jobber de med spesialundervisning, hvordan kobler de på PPT, hvordan bruker skolehelsetjenesten, hvordan bruker de barnevernet. Og siden lærerne da står I front egentlig, så det jo de som får alle utfordringene med å finne veien inn og ut av sånne utfordringer, hvis ikke skolen har nok system I bakkant. Og andre faktorer som kan forsterke dette her, jo for eksempel, vi leser jo mye om vikarsituasjonen I norsk skole, hvis man bruker veldig mye ufaglærte som ikke har forutsetninger for å kanskje jobbe hverken med fag eller foreldrene, så løser det kanskje en utfordring med kort sikt, men så peker dette tilbake inn på læreren som ordner opp I alt dette her når han kommer tilbake. Så dette bare noen eksempel på hvordan systemet og organiseringen kan liksom spille lærerne dårlig, og de ender opp I en umulig skvis. Og hvis da for eksempel foreldrene I en sånn skvis har spørsmål til skolen, eller de ser at her har ikke skolen eller ungen det bra, så ser de at kanskje ting ikke blir tatt tak I. De får ikke svar på det de lurer på, de blir ikke tryggere I situasjonen, foreldrene mister litt sånn tålmodigheten, litt tilliten, og så vi I gang, og da blir det krevende, kan bli krevende. Så utfordringen jo egentlig da, det store bildet I skolen. Da. Hvis jeg kommer med mitt barn til skolen, så står det to foreldre bak, og så står det en lærer som hilser. I en klasse så det 25 elever kanskje, og bak den klassen så det 50 foreldre. Og hvis en skole har 450 elever, så jo det 70 lærere cirka, som forhåpentligvis har rammer til å kunne svare ut det som lovverket sier at skolen skal, også med å koble på foreldrene, sånn at for eksempel kontaktlærer som har en funksjon håndterbar for det som tar på seg det. Og så har du da supportregjeringen på 90 foreldre som står rundt. Og hvordan klarer å mobilisere de 900 foreldrene som står rundt til å faktisk jobbe på lag da? Både med skolen, men også sammen med oss foreldre, for det ganske mye mer som foreldre kan løse sammen, hvis bare kanskje skolen bidrar på sin måte for å sette den ballen I spill. Tusen takk så langt, Asbjørn. Jeg oppfatter at du først og fremst utfordrer skolen til også å ta imot foreldrene når barna kommer på skolen. Selv om ikke de skal være der hver dag, så det også noe med det. Og så bruker du eksempler fra første klasse, og alle vi som har hatt barn har hatt den der litt spennende rumpen I magen når vi følger denne oppfyllepoden. Men det å ta imot elever og dermed ta imot også foreldre, gjelder vel også på ungdomsskoler og kanskje sågar videregående skoler, at man også der må ha en annen tanke om hvordan skal skolen måtte åpne for foreldresamarbeid? Er det rimelig å rekke parallellen, synes du? Ja, det tror jeg, fordi at så lenge vi har ungene våre hjemme, så jo vi en viktig del I livet deres, og det beste vi som foreldre. Altså, vi ønsker at ungene våre skal få et best mulig liv, også lykkes I skolen. Og hvis skolen skal lykkes med sine ting, så det må være et samspill, da. Selv om dette vil ta ulik form alt etter hvor gamle ungene Nettopp. Tusen takk så langt. Vi skal bringe deg tilbake I samtalen mot slutten, men vi skal introdusere siste innleder. Julie Ekholst-Jæger jobber I dag som kommunalsjef for oppvekst, kompetanse og forvaltning I Bærum kommune. Du har jobbet I både departementet og direktoratet. Du har vært leder I PP-tjenesten, og du har også vært mor til barn I skolen. Så det betyr at du har jo egentlig en veldig sånn bred historisk erfaring på dette. Mm. Og nå har vi hørt kontaktlærerrollen belyst fra tre ulike perspektiver, men det finnes også noen andre instanser eller nivåer, kanskje vi kan si, som har noen rammer eller noen støttefunksjoner eller noen forventninger til kontaktlærerrollen. Du jobber nå og representerer nå en sånn instans, men du skal gi oss et litt bredere bilde. Vær så god. Ja, tusen takk, Bjørn. Helt riktig, altså Silje og Fredrik og Asbjørn her har jo belyst kontaktlærerrollen på så veldig mange fine måter, og også sagt noe om det, altså de gode kreftene I det, men også sagt noe om utfordringsbildet. Jeg skal bare ta opp en presentasjon her.
Jeg tenkte at jeg skulle berøre litt det der, litt fugle, alt fra fugleperspektivet på en måte, og helt ned til praksisfeltet. Og vi har jo ulike nivåer som har ulike forventninger til hverandre, men vi har jo også viktige støttefunksjoner i disse ulike nivåene vi jobber på, som jeg synes er viktig å ha med, for det er veldig mye støtte rundt der også, og et lag rundt som har absolutt blitt beskrevet før meg. Vi har jo det statlige nivået, ikke sant, med departement, direktorat og statsforvalter, og vi har også det kommunale støttesystemet, men her er det også forventninger begge veier, ikke sant, som dere ser disse pilene. Og så har vi en skoleeier hvor jeg jobber nå, men jeg har jo også hatt ulike roller, da, som du sier, også mamma til to i skolen. Så, og så har jo på kommunalt nivå så er det også politisk ledelse. Så på skolenivå så har vi jo selvfølgelig da skolens ledelse, som er viktig for kontaktlærer og PPT og laget rundt. Og ikke minst har vi eleven og foreldrene og lokalsamfunnet. Og det er jo en forventning om at skolen er et samfunnshus og en viktig bidragsyter for lokalsamfunnet. Så i forhold til de statlige forventningene så vil jeg bruke mest tid på å si noe om støtten som statlige tjenester gir. Og det handler jo om kompetanseutvikling blant annet, ikke sant? At det handler om videreutdanning for lærere, det handler om DKOMP, det handler om det spesialpedagogiske kompetanseløftet, men det handler også om at det lages flere nettressurser med kompetansehevende tema som vi er en del av i dag på dette webinaret. Men også har vi jo offentlige utredninger som har jammen kommet med mye viktig kunnskap som vi må ta med oss i denne sammenhengen også. Og ikke minst så legges det til rette for samhandlingsarenaer, så vi blir kjent og får bygget relasjoner rundt om i landet, i regioner, som også er et viktig bidrag i denne sammenhengen her. Og når det gjelder skoleeiers forventninger, så skoleeier har jo et ansvar for å legge til rette for at kontaktlærer kan faktisk gjøre sin jobb, og at eleven får et godt tilbud. Så, og skoleeier har jo da ansvar for at kompetansen er der, for at de nødvendige ressurser er til disposisjon, og at man får utviklet et profesjonsfellesskap på skolen, på trinnet, men også i kommunen og kanskje mellom kommuner også da. Så det er jo et viktig ansvar for skoleeier å sørge for at vi ikke praktiserer for oss selv, men at vi får utnytte hverandres ressurser. Og ikke minst så er det jo dette med medvirkning fra elevene selv, og å ha det på plass, at vi faktisk umiddelbart etterspør elevenes stemme. Så når det gjelder skoleeierstøtte hos oss, så har vi, dette er bare et eksempel da, fra oss i Bærum kommune, så har vi utviklet rammeverk for kvalitet som sier noe om hva vi vektlegger innenfor styring og drift av skolen for å få kvalitet ut av tilbudet. Og vi har rigget en grunnskoleavdeling med mye ressurser, høy fagkompetanse innenfor flere områder som vi har erfaringsmessig sett er behov for en skole å ha. Og det handler om støtte til forvaltning, det handler om støtte til livsmestringsområder, temaområder, som vi har hørt litt om, og også dette med læring i det 21. århundre, kaller vi dette ene tema her, som dere ser, og som jobber med den digitale skolehverdagen og kompetanseutvikling i skolen, både med ledelse, men også den enkelte lærere. Og her foregår det også veldig mye spennende arbeid i forhold til nettverk, med ulike temaer, og hvor også nyutdannede lærere og kontaktlærere kan finne noen felles møteplasser, og også være støtte for hverandre på tvers av skolegrenser. Så det skoler og skoleledelsen trenger for å være en god støtte, det er liksom skoleeiers rolle i dette. Og jeg tenker skoleleder skal jo gjøre mye. Nå skal jeg bare trekke fram ett poeng, fordi vi skal snakke sammen også etterpå. Men det handler om at skoleleder og skoleledelsen har en viktig bidrag
eller har en viktig rolle I forhold til å sørge for at man vi mobiliserer rundt en kontaktlærer. Det skal ikke være sånn at man som man opplever å stå alene I den rollen. Man skal ha trinnet med seg, og man skal gjerne kunne fordele oppgaver, og ikke minst drøfte de utfordringer man eventuelt møter, og også dele de gledene man står med også. Og det det å sikre også at man mobiliserer det tverrfaglige samarbeidet rundt eleven, det også en viktig skoleleder-oppgave. Sørg for at kontaktlærere får tilgang på PP-tjenesten, får tilgang på andre tverrfaglige instanser. Og så det mange andre temaer også som står her, som jeg da ikke trekker fram akkurat I denne sammenheng, men som vi kanskje kommer inn på I diskusjonen etterpå. Men vi har også PP-tjenesten som jeg har lyst til å trekke fram, som bidrar veldig mye I forhold til veiledning og rådgivning for den enkelte elev. Fordi at det mange utfordringer der ute, og man skal strekke til I forhold til ulike utfordringsbilder, og det kan være ganske sammensatt det en elev står I, og de relasjonene en elev står I. Så da det viktig at PP-rådgiver også kommer inn som en støttespiller, og har kanskje en annen kompetanse og et annet blikk. PP-tjenesten bidrar også med systemrettet oppgaver I forhold til å styrke kompetansen, bidrar til å trekke inn sammen med skoleledelsen. Andre instanser til skolen for å få flerfaglighet rundt barna. Ja, og dette jo temaer som jeg gjerne kan utdype mer, men det kan vi jo kanskje komme litt videre til da, Bjørn, etter hvert som vi nå får åpnet opp for samtalen. Det skal vi gjøre, Julie. Tusen takk så langt. Du kan få holde kameraet ditt på, og så mens dere andre, Fredrik og Asbjørn og Silje, også slår på kameraet, vi skal ha dere fram I en samtale, så kan jeg jo minne dere på, som følger med på dette, at det mulig å skrive inn spørsmål eller betraktninger I det som heter Q&A, altså questions and answers, hvis det noe dere har lyst til å utdype. Men vi har altså brakt... alle fire innlederne fra med bildet. Og det det altså åpent at dere skal kunne lov å kommentere hverandres. Når vi nå snakker sammen, så tror jeg at det skal gå an at dere bare rekker opp hånda. Vi trenger ikke ha noen mer digitale gule hender enn det. Men jeg har lyst til å spørre deg, Silje. Du startet dette webinaret og sa noe om din situasjon. Og så har du fått tre innspill fra andre som belyser den samme situasjonen. Hva av det du har hørt synes du umiddelbart mest aktuelt for deg, eller tar liksom med deg til din skole eller din jobb som kontaktlærer? Eller det noe du kan liksom løfte fram av det du har hørt fra de andre som du tenkte, dette merker jeg meg? Nei, jeg synes jo spesielt det som Fredrik nevnte om at læreren skal være en emosjonell støtte og ikke en problemfikser. Det går rett inn I mye av det som jeg står I. Så absolutt det å kunne få økt kompetanse på hvordan være en emosjonell støtte uten at det skal gå ut over ens eget liv og at man ikke ja, at man setter en grense der da. Nettopp, og det ser jeg ut på det avsluttende bildet ditt, som at du I hvert fall evner å fungere som en emosjonell støtte for dine elever. Det veldig, veldig betryggende og berikende å se. Vi har snakket en del om kompetanse for lærere. Det flere av dere som har nevnt at dette det for lite av I lærerutdanningen, eller de ønsker at det skal være mer, for dette såpass nødvendig. Og så også Julie snakket litt om hvordan kan man få til en sånn styrking av lærerens kompetanse. Henger dette på lærerens kompetanse, eller henger det I større grad på strukturer, systemer, formaliteter, slike ting? Eller så spør jeg Julie om dette, for du står på en måte midt oppi både kommunale pengebruk og lokale regelstyring og så videre. Det sånn at vi begge deler. Men vi har snakket mest, synes jeg, om
lærernes kompetanse. Hva med strukturer, rammer, den slags? Mm. Ja, jeg tror det ikke sånn at det bare står på kompetansen. Fordi det tenker jeg og ikke. Og her tenker jeg det viktig å ha en dialog da, med kontaktlærerne og lærerne, og også skoleledelsen i forhold til hva det som passer på din skole. I forhold til hva det som, hvordan matcher dette i forhold til hvilke utviklingsarbeider og profesjonsfellesskapet dere har. Fordi at veldig ofte så kan jo ny kompetanse oppleves som ganske overveldende, og det ganske krevende å ta imot så mye. For det krever jo faktisk at man setter av tid til det, ikke sant? Og da kan man nødvendigvis ikke gjøre alt på en gang. Sånn at så kan det jo hende at det å differensiere litt grann i forhold til skolene som jeg inne på nå, at det er et viktig poeng, samtidig som det kan være viktig for en skoleeier å også sørge for at skolene gjør det så noenlunde likt, noen ting i hvert fall. Og det er noe vi har tro på, og det har vi blant annet hos oss da nedfelt i denne kvalitetsplanen. Men det å liksom legge til rette for noen strukturer for lærende nettverk, og som da treffer behovet, blir viktig, tenker jeg. Fredrik, hva om ordet? Ja, jeg bare tenker det litt viktig å understreke og se litt på det mer som et ressurs enn et mangelperspektiv, for jeg tenker at det er noe med min erfaring med å være lærere er jo ofte at veldig mange lærere gjør utrolig mye riktig fra før, og så handler det om å bruke den eksisterende kompetansen på en mer riktig måte, som kanskje gjør at man ikke blir utbrent, som kanskje gjør at man ikke strekker seg uendelig mye lenger enn det man bør gjøre, hverken liksom av etiske eller praktiske årsaker, men rett og slett måtte omsette den kompetanse, både mellommenneskelige og pedagogiske kompetanse man allerede har inn i en måte å takle de behovene elevene har da, på en måte som hjelper dem og deg som lærer på en bedre måte. Så det er på en måte, jeg tenker, det er viktig å ha liksom begge perspektivene dine, både at ja, det vi skal lære kompetanseutvikling og bygging, men også bekreftelse av hva man gjør riktig og utnyttelse av den kompetanse man allerede har da. Ja. Asbjørn også bedt om ordet. Vær så god, Asbjørn. Ja, takk. Og jeg tror at det å være lærer, når du starter som lærer, så har du jo tidenes utgangspunkt, for du blir jo ikke lærer uten at du er glad i andre mennesker. Og dermed så, når du da får eller tar en funksjon som kontaktlærer, så vet du jo at du får en sånn type lederrolle på skolen. Og hvis du da ser på hvordan lærerutdanningen er bygd opp, så er du kanskje ikke fått nok erfaring eller som å si, opplæring i den funksjonen, og det vel veldig mange skoler som venter litt med å gi nyutdannede lærere en kontaktlærerfunksjon, for at de skal komme inn i et profesjonsfellesskap, få litt erfaring, og kanskje ramme seg selv inn, da. For du kommer jo inn i et fellesskap med masse gode intensjoner, og så ser man kanskje ofte at dette praksissjokket som blir snakket om mange ganger, altså det blir på en måte forsterket, spesielt i de to første årene, da. Før du på en måte får fortunet deg inn og finne ut hvor henne er din rolle i dette fellesskapet. Nettopp at, om du sier, det er mange skoler som kanskje ikke setter de aller ferskeste lærerne til å være kontaktlærere. Samtidig som du ble sagt i sted her, det kan jo være at det er kanskje de som nettopp er i stand til å gi god emosjonell støtte. Så det er også en sånn avveining som skolelederen gjør. Et spørsmål til deg, Asbjørn. Vi hadde, Silje nevnte dette med tiden da, og det vil si, du nevnte dette med at, som jeg så av eksempelet ditt, du hadde fått en melding fra en elev klokka 5.30 om natta eller noe sånt nå, og du kan bli kontaktet i vår digitale tid, så er det jo aldri noen grenser for når man kan kontakte folk. Og hvordan setter skolen som system, eller lærer enkeltvis, grensene for dette? Hvis vi kan spørre deg, Asbjørn, nå i kraft av å være en slags foreldrestemme i dette, hva slags aksepter, hva tror du foreldre ville sagt hvis vi hadde spurt foreldrene hvordan skal læreren avgrense, sette grenser for sin egen tid med ditt barn og de andre barna i klassen? Kan det gjøres på en eller annen form for avgrensning på en god måte? Jeg tror jo at foreldremøte, det er jo en kjempearena til å faktisk ta disse her avklaringene. Og gjerne at du har en eller annen tanke som skolen har tenkt på selv, at dette her, det bør forholde seg til fornuftig arbeidstid, men hvis det er spesielle ting, og da kan det komme eksempel hva som er spesielle ting som gjør at den eleven ikke kan komme på skolen, eller at neste skoledag er helt ødelagt, eller et eller annet veldig
i den kategorin så er det aksept for å sende en tekstmelding, men at dermed må læreren få lov til å svare når det passer. For at den blir jo fort bortskjemt da. Altså som lærer så vil den strekke seg, og som foreldre så tenker jeg at det som er spørsmål som jeg stiller, det trenger en svar på akkurat nå. Her tror jeg at skolen ofte kan være tydeligere med en avgrensning og innramning. Julie, i Bærum kommune fra ditt nivå som, som skoleeier, som det jo heter i nye språket, gir dere noen støtte til skolene på den slags, altså noen anbefalinger eller råd til hvordan kan dere som skole sette grenser for lærernes tid når de skal være tilgjengelige? Gjør dere noen, noen form for støtte på dette? Ja, dette temaet har akkurat vært drøftet hos oss. Ja, da bruker vi jo de fora vi har i forhold til rektorkollegiet, for eksempel, til å drøfte. Og for, fordi det er noen som, da er det ofte noen som har allerede gått opp veien allerede, med liksom å ta det opp med foreldrene og si noe om hvordan vi ønsker å ha kommunikasjonen her på vår skole. Og at etter klokken fire så kan man ikke forvente et svar. Nei. Med mindre det brenner et eller annet sted. Og det er liksom det å stå bak det da. Det er jo det vi er opptatt som skoleeier også, da, å kunne støtte opp om det, at det er greit. Det er en regel vi står innenfor. Mm. Jeg har selv jobbet både som lærer og rektor og vet et eller annet, man skal ha noen i ryggen. Altså lærere skal ha på ledelse i ryggen, og skoleledere skal også ha en skoleeier i ryggen. Og det er vel det du peker på her, at det må være en skoleeiers rolle her, og kunne også sette noen sånne rammer. Jeg har lyst til å hente litt opp dette med støtteapparatet rundt eleven, som vi har hentet over laget rundt eleven, er det mange som sier, og det er jo flere som representerer og som har gitt støtte til dette. Og så sitter jeg med en eller annen sånn, jeg vet ikke om det er en fordom eller en antakelse om at man risikerer at dette støtteapparatet rundt eleven, om det er skoleeier eller PP-tjenesten eller BUP-er eller fagpersoner, om de på et eller annet vis liksom blir stående rundt og nærmest billedlig talt heier på læreren, men det er læreren som allikevel må gjøre jobben. Og det er et eller annet du nevnte, du også, Fredrik, at læreren sagt, måtte ikke slippe hvis andre kommer inn. Men han selv vært lærer for elever og vet at, takk og pris, nå var det noen andre som kommer inn og tar dette, for dette er krevende saker. Ender man på en måte opp med at selv om laget rundt læreren er så sterkt som bare det, så blir likevel læreren liksom stående igjen med jobben. Vil du utføre det, Fredrik, først? Ja, nei, jeg tenker jo at jeg tenker det er en veldig fin funksjon som støtteapparatene har ved å heie på læreren. Jeg hører at du problematiserer det, men jeg tenker jo at hvis man har et støtteapparat som er god på det, så har man et godt utgangspunkt. Og så tenker jeg jo at litt sånn spørsmål du sette i juli i stad, så er det noe med litt sånn ja takk begge deler. Jeg tror det er utrolig viktig for at man skal få til tverrfaglig samarbeid, så er man avhengig av å ikke være rigid. Man er avhengig av å kunne være fleksibel og tante se de løsningene som trengs der og da. Og i de aller, aller fleste saker så tror jeg jo det at læreren kan få støtte, kan få tilbud om veiledning, støtte på en eller annen måte. For meg er det aldri feil. Men på den andre siden så er det selvfølgelig noen saker, selv om jeg står inne for dette, jeg tror på en måte den kontaktlærerfunksjonen og den støttefunksjonen som lærer har for elever som strever ofte kan være den viktigste, så er det jo ikke så kommet utenom at en del elever også vil trenge oppfølging fra for eksempel BUP eller helsesykepleier eller PPT. Og da er det jo selvfølgelig sånn at da må jo de få den individuelle oppfølgingen i tillegg. Men det jeg opplever er jo at veldig mange kontaktlærere savner jo nettopp den dialogen med BUP, den dialogen med PPT, den dialogen med helsesykepleier som blir borte. Så for meg så tror jeg sånn, hvis jeg skal gjette, så tror jeg har hørt like mye lærerfrustrasjon over å få manglende støtte og manglende heiing eller manglende veiledning fra systemene rundt som på en måte tar over for eleven, heller enn at man er frustrert over at man fremdeles må ha med eleven å gjøre, hvis du skjønner mener, at vi setter opp på spissen. Ja. Vi nærmer oss slutten. Jeg vet ikke om dere har en avsluttende kommentar. Jeg har tenkt også å spille Fredrik svar tilbake til deg, Silje. Lager rundt eleven er på en måte også lager rundt læreren. Og det, ut fra det Fredrik sier, er det, opplever du som lærer at det er et meningsfullt lag som støtter deg i ditt arbeid med elevene? Absolutt. Og
det som ble sagt, og jeg tenker at det jo umulig at lærerne bare slipper eleven i det sekundet BUP er inne i bildet, eller at eleven får oppfølging fra andre instanser. For det jo til syvende og sist, altså kontaktlæreren jo ansvarlig for elevoppfølgingen til alle elevene sine. Mm. Men absolutt det som jeg savner jo å ha en god informasjonsflyt, fordi det finnes egentlig, eller det ganske krevende å ha et godt samarbeid med andre om mm. Nettopp på informasjonsflyt er det flere her som egentlig har i hvert fall indirekt lagt rett for både Asbjørn og Rekka Julie også i forhold til å ha en form for kommunikasjon. Vi nærmer oss slutten. Jeg vet ikke om noen av dere har lyst til å komme med en avsluttende kommentar, om det liksom et litt moment som dere sitter og har verket på, men egentlig ikke kommet frem med, så det en anledning for det. Det har kommet et spørsmål til Fredrik særlig her. Vi kan ta opp dette på slutten. Her står det: parallelt med oppfølging fra eksterne støttefunksjoner, skal lærer eller kontaktlærer like fullt være emosjonell støtte for eleven med de vanskene eleven har. Det være seg skolevegring, psykiske vansker, helseutfordringer av ulike grad, selvmordstanker, pluss, pluss. Hva tenker Fredrik om det? Det som du får den siste kommentaren her, Fredrik. Da går jeg litt tilbake til at jeg tenker jo at ansvaret for å være emosjonell støtte, som Silje sier, det forsvinner jo aldri. Det der uansett, man har alltid ansvaret for elevene. Så tenker jeg det utrolig viktig å understreke at du har ikke ansvaret for å fikse problemene. Om du har en elev med skolevegring, så er det ikke du alene som skal sørge for at eleven kommer på skolen. Hvis det er en elev som har selvmordstanker, så er det selvfølgelig ikke du som har et ansvar for at den eleven skal slutte å ha selvmordstanker. Men du har et ansvar for å gi den eleven emosjonell støtte, uavhengig om den snakker med BUP, helsesykepleier eller hvem andre som er inne. Så tenker jeg at det ansvaret for å være en empatisk voksenperson som tåler det eleven sier til deg, det tenker jeg, det forsvinner ikke. Men du har ikke ansvaret for å løse opp i alle problemene ungdommen står i, for det er det ingen, uavhengig av utdannelse eller rolle, som klarer å gjøre alene. Det kanskje skal det være siste innspill også til lærere som hører på dette. Du merker lærere eller andre har ansvar for å løse ungdommens problemer. Det er det ingen, som du sier, ingen profesjoner som har alene. Jeg har tenkt å si tusen takk til Julie, Fredrik, Asbjørn og Silje. Veldig fint at dere kunne være med. Takk til dere som har deltatt.